Hun ser på Norges tak, 2000 meter over havet. Et høgalpint landskap med spisse tinde og lunefulle isbreer. Fjellet kan virke karrig, men i tusenvis av år har det vært mennesker her. De første var jegere og fangstfolk. Noe vet oss om fangstfolka, men fjellet har skjult på en stor hemmelighet. En hemmelighet som nå i ferd med å avsløres. I mange isbreer og snøfonner er det bevart eldgamle arkeologiske gjenstander. På grunn av raske klimaendringer smelter nå unike kulturskatter fram fra isen. Totalt har vi vel nå i Oppland, i Jotunheimen og Breheimen og Reinheimen på Dovrefjell, registrert en 40-50 lokaliteter med funn. Noen steder er det mye funn, andre steder er det enkelt funn. Men det er jo ingen andre sammenhenger i norsk arkeologi du gjør tilsvarende funn, altså hvor bevaringsgraden er så god. Et nytt arbeidsfelt har vokst fram. Brearkeologi. Brearkeologi er innsamling, sikring og lære om funna fra isen. Arbeidet foregår i et kort tidsrom i august og september, når isen har smeltet mest attende. Oppland har flest brearkeologiske funn i verden, 2000 funn fra 50 funnsteder. Hvordan blir de unike gjenstandene oppdaget? Hvor skal han leite hen? Fjellet er så uendelig stort. Gjenstandene fra isen er enten spor fra reinsdyrjakt eller fra ferdselsruter. Brearkeologene samarbeider med lokale kjentfolk. Sammen oppsøker de gode fangstområder og gamle ferdselsruter. Det blir lange fjellturer med tung oppakning og utrustning for mange dager. De tråler langs isen i høgfjellet. Spenningen er stor når de ser noe ved iskanten. En 1700 år gammel kjortel. En 1300 år gammel ski. En pil fra vikingtida. Nå starter en ny fase på funnstedet. Systematisk leiting etter flere funn, innmåling og innsamling. En teltleir blir nå etablert ved iskanten. Arkeologene har med seg mye og tungt utstyr, og hest blir brukt for å kløve opp feltutstyr, telt og mat. Basecamp er nå etablert. Så starter feltarbeidet. De nylig framsmelta områdene nær isen blir nå nøye gjennomsøkt. Og nå er systematikk nødvendig. Vi er nødt til å gå systematisk, for skal man finne ting i disse her omfattende urene som ligger rundt isen, så blir det akkurat som å finne piler i ura eller nåler i høystakken. Det går ikke. Du er nødt til å gå systematisk, så vi går manngrav med 2 meter mellom hver enkelt som registrerer, og går grundig, systematisk over området, og merker det av alt vi finner. Hvis vi bare går og kikker langs med isen, så har vi kanskje funnet litt, men vi hadde på langt ned funnet så mye som det vi finner nå. En stake markerer funn. Et annet team går etter. De dokumenterer, fotograferer og måler inn. Til slutt blir gjenstandene tatt opp, før de pakkes forsiktig ned. Det blir lange dager i felt. Mest mulig skal gjøres før snogen legger seg igjen. Etter 12 timer ute i vær og vind, er det godt med noen rolige timer i teltet. Matstellet går på omgang, og middagen er et høydepunkt. På kvelden er det debriefing og planlegging til morgendagen. Feltarbeidet i fjellet byr på mange flotte naturopplevelser. I slutten av september kommer vinteren, og årets feltarbeid avsluttes. Ja, nå skal vi bære ut funn fra fjellet. Hvor mange piler er det vi har i sekken? Nå har vi 23 piler i sekken fra vikingtid og antagelig tilbake til steinalder. Ja. Så nå er sekkene fulle av kulturhistorisk materiale, og vinteren er i anmarsj, så nå gjelder det å komme seg ned. Ja, nå ser det ut som det er litt tidlig juli år, for å si det sånn.
Underveis I feltsesongen lagres de skjøre funna I en fryser på Norsk Fjellmuseum, og noen av disse stilles umiddelbart ut I ferskvaredisken på museet. Etter feltsesongen fraktes gjenstandene til Kulturhistorisk museum I Oslo. Dersken, det hele greia, det helt fantastisk. Nå starter et møysommelig arbeid med vasking, frysetørking, rensing og ulike former for konservering. Funna sikres som kilde til kunnskap og opplevelse. De unike brearkeologiske gjenstandene gir oss innblikk I en materiell kultur hos for få år siden trodde var gått tapt. Nå får oss ny kunnskap om livet på Norges tak I forhistoria. En kunnskap oss ønsker å dele med publikum. Utstillingen Over isen, Crossing the Ice, resultat til dette. Skulle du selv finne noe spennende ved iskanten, det viktig at du ikke tekte opp, men melde fra til arkeologene. Kvart år, så lenge det is at, vil brearkeologene ta turen til iskanten for å lete etter nye funn. Og isen I fjellet vil fortsette å smelte I årene fremover. Spora vil bli eldre og eldre etter kvart som isen minker. Det skjuler seg fortsatt mange skatter I isen som venter på å bli oppdaget og redda når de smelter ut.